Hei dit, så vi atter her vi Gjerstamal. Og hesfer en måneder av. Det til at nå det ikke bare vi bare, Paul, som sitter her. Men nå vi inne i Elem, og her folk som sitter og møter her, og som hører åkken på her. Og kanskje ikke beinleis sending, kan det her sending være opptidgen. Og så sendt det ikke til settene. Men jeg får takke for alle og at vi bjør inn her til å gjøre en sånn sending, og det nok så spennende for dere at vi ikke har rønt på hendamaten før. Men det da suttet seg her, fitt snøyen her. Så til. Og vi får være akkurat som vanlig, akkurat som vi ensmatter her, kanskje. Vi ikke synder på at det går først, men og hente her sendingen, hun eiter jo Gjerstamal, og la meg lykkes presentere dere. Jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferre. Og den sendingen eiter Gjerstamal. Det her, ja. Det en totteren her som vi skal ta opp her i Elem. Og det pleier å være så at jeg får spørre på hva Herren har lagt av ditt hjerte i det. Ja. Da jeg fratt om et her som skulle være her i kveld, så ble det 3 vigeskifter som taler av størst mot hjertet. Og det dette å være løytjer og avlærte menn. Det leser jeg om i Apostelsene 4. Og så det et annet til dette som kommer til Saul og Tarsus, knappt ved møter av Jesus. Og til han lærte meg av. Og han var av med til øyen og i tog som han var lært. Men det gikk bare ikke med det tog som hese løyk og avlærte menner rætgav om Jesus Kristus og i kapitel 4. Og han kommer så ikke nøyt av for i kapitel 9 i Apostelsson. Da Jesus møter honom, og han ble beina av sannførder om hvor han Så han sier, jeg Jesus, han som du søker det. Det vil si at de som har sagt det, at det var de som var Jesus, ettersom Jesus selv sier. Så nå en brøyting hent, at han har Jesus var føtter og deier og opprisen og færen klimmas. En veldig brøyting. Så nå var alt de som tror av han et likam. Altså, samarbeid vi et likam. Her han var høver likam som samkommer. Så det sørste jeg tenkte på mine vekkene. Det var hans hankren som vi syntes, som går i sundagsskolen. Og hvor største trygg var Jesus. Han unger og til ljøs og glede og badna tog. Og så det dette uttrykk her. Åren sinta øytre, salar løyven og skea kjer. Kvøyla Jesu, eim og armon oi. Og så i øren verset, og sørste pastoren av to i versen, ta og sinne fyrst av synd, og vantrek for marska ta tungt og trekt av venta vi. At det tungt bare enda vi, mine vekkene, og det har alltid vært så løs at vi tar kunnet ta oss om det som vi tar tidlig fram, ser man, og til å være mer enn veldig rydgjødømme. Daniel drev meg inn i dette her samfunnet vi ser for 16-16 år så gjerne. Og da vi ikke vil nekker unge med av vårt, og jeg tror jo først nå, så hvis jeg trekker 16 fra, så vet jeg at jeg var langt og gammel da. Og til å være så rydgjødømme for meg, at jeg da bare ikke forklare fra det. Så vi var da nekka, og jeg slett ikke domte, så var det å være opptidgen, og så var det til å være sånt fram. Så jeg helt slett ikke til at det var min oppgave. Men Herren brøtte alt det. Så Daniel, takk for det. Ja, jeg ser takksomme for det. Dette her, som Herren har lagt fram. Og jeg minnes for nå, Sjåan Nekolanen så gjerne, at det var sånn at det brente jo i meg at få mennesker at tåse beint ut fra hjertet. Og jeg tok sånn det her totten fram til lintene vi kallet for Gjerstamal, som en parst av morgensendingene, hver jeg så ringte til folk, halvann tøyme og en sending begynte. For at jeg ikke skulle få tøye fyrrekkes. Det enda galt så å si hver eneste fer. Ja, men hvor er du ikke ringt til Gjørskvalde? Jeg sier, det vi vilja.
Jag vill öjla gärna hava till att du tåsa till som ligger att hun hjärsta nu. Och vi fick flera GoPro, det var släkt det. Men det är som standard det här att folk vill gärna till att det skulle få toja fyrräggas, ja. Men, och av listan här så hej så eisne Paul Ferr. Och först och färdig ringte till han så hade vi det sånt någorlunda prat så att men långt är för så kvakta lyckas med Paul. Alltså jag sitter i kötchen jamar själv och jag kan ta så vi allt färja folk. Ja. Det var något som gick upp för Paul då. Ja. Och så 3 eller 4 för ta jag ringte till han så säger han du är bara utanför hamnen kan jag bara komma in då? Jo, finnas så slä. Och här börjar jag vet. Och det hever vært så som faktisk alla tøyene, at vi tar bare tåsa sammen. Altså, onkre hentinga færa byrja vi, så kom Paul ved noen flere sånn ørskene som han hadde skrivet seg forskjellet opp, og han hukte ångan til på ham, men han satt og hukte nøy i ørskene, og det var jo akkurat det som vi ikke ville. Men jeg slapp fra allukal å si han nekka som helst via. Det neste før, da kom han vi ångan på pyret, han fann det av sjølver til at det var ikke akkurat meningen. Och så har kost och asojane och det var faktiskt onka du vita kvärt för att snacka om. Det har lukkats onka de avtala vad ävne vi ska ta. Så att säga. Bara luk onka du läsliga sagt att det lukar hux som hatta. Det är kan sitta Paul? Ja, jag ska läsa 4 vers upp här i Apostlagärningarna 4. Daniel visste ikke om dette for en Jan til han ringte norr og jeg sier om hva de hukser om. Jeg har slett fortalt om det. Så skulle tid atler og alt folk usres vita at vi navnet Jesu Krist, Nazareans, som tid krossfesto, men som god vakt i offren og deg, vi hånden verur. Vi hånden til hesen stenter fruskur for jeg og tikkere. Dette var det med av det i Apostlagärningarna 3, som Petra er til Johantna, og han ble grøtter. Han støyneren og i vreka være av tikkene som bygde, men som var en hotstøyner. Og frelse ikke nøkron øren, heller ikke nækka annan navn under himmelen givet mellom mennesker, som tid skulle være frelst vi. Ta i tar sjau og kvose horester Peter og Johannes vevro, og dotta sutja, at det var avlærter og løykermenn, undravstøyr, tar kjente tar atter, at tar et være vi Jesus. Og at det et underfullt uttrykk av å løyker og avlærte med. For alt det er min største høyer. Så jeg vet til at bare være til en 4 måneder til god. Så er så kjøtt som vi er spilt av nøkron, som vi kunne være, altså nå må jeg i antallet, og jeg kan selv, så er som Saul og Tarsus vær. Så er av metallet tors først, at letja til evater. Det skal være veldig mye til å letja til evater, som vi talte rett. Og det har vi alt som har sterske meninger, det har vi alltid haft, at det blir en krossor å bære, at tøyte naturlige mennesker vil sette søyes, og at du ikke langer vil råkne for neka. Så Paulus sier i 4 Korinterbrev 3 at hverst han og plantar, eller at han og vattnar, til neka. Hvordan nekver det til neka? Det ikke. Og hatt han så med av vøker, maliska føreskom. Jeg vet ikke om jeg har funnet det noen år å male. Dette, det ikke. Men så vi da likevel alt. Så alt som det, sier Paulus, det av Guds nøye. Og nøye hans ikke vært ønske noe mer. Så jeg har arbeidet mer enn tar atler. Men bare vil jeg si hatta, og i 4 Korinterbrev 2, så teker han på en av etter og sier, ta ikke men nå er godt som hvem er. Og hatt det største vidt, som tryggvann i øye løyven, nå er godt som vi åkne er. Ja. Ja, så nevner at det året nøye, til jeg vil telle til meg på en særlig måte, og det han skulle lukke finne meg det her som, ja. Jeg satt morgen tullet vi en omsetning, og kom fram og jeg halte det var The Passion. Det var en vers som skulle omsettes. Jeg kan godt si at det er samband vi Nudja Sottmalan, som vi er ferdig at revidere.
og at finna meira geranslig uttryck til uppåt meira. Han halvt han utselt nu eisne, og han skal komme ut etter, men vi skal først gjenga han jøkken etter. Og la meg lukka finna til verset, så som vi kjenner det. Det her 1. Korint, og det kapittel 1, og det vers 3. Og her sier han tåser, jeg kan gå lese her første versen her. Han sier, Paulus, vi vilja Guds kalla til apostel Jesu Krist og brauren Sostenes, til samkomme Guds som i Korint de som halka og i Kristi Jesus kalla, heiløv, sama vi øtlån, som var einon og kvarjon stegi, til å si eisen her i kvöld, og kalla navn Herre okkara Jesu Krist, tarra og okkara. Og så kommer det 3 verset her. Nøye ver vittikum, og frigjør fra gode, feir okkara, og Herranon Jesus Krist. Og dette her avmedelige stotta året nøye, som du nevnte, Paul. Og som vi halta i gosser, vi kjenner så vel. Vi har hørt alt okkara lov i gosser, hver vi har lyset på Bibelen, vi har gynnt møte. Kanskje ikke hørt sånn ikke sundagsskolen, det vet jeg ikke. Det kan være mer at vi blir vaksen. Så får jeg hitje til ned hvert og det har vi sagt om et her året. Ja. Det sier først her om at det griske året karis opprunalig en setninger og lyser hvert hvordan av virgivi okkon av pleasure. Altså, jeg vet ikke hva året vi skal bruke akkurat det, men av sikningen og glede til okra menneskenslige hjärsta. Og oppgjøytøy har så eisne et størst kjensleelement. Det vil så si at Guds nøye reist ikke okra kjensler. Det kan kanskje være nytt for flere av okkurna. Og Guds nøye inkluderer favør og iver naturliga meie. Og det atla til at vi skulle være begge charmerande og pen. Og ja, og han sier, vi i klassisk greskon, så var det meint vi at faktisk at utvia holdningen av favøret som vil være vust på en kongelig hatt. Det har vi sagt om nøye, og så prøver jeg bare å lese omsette det her så som passion, the passion hever omsette. Og her sier Paulus at jeg ikke 4 tikkun at gledes fylt nøye og enda leser frier fra gode feir okkara og Herren og Jesus og haltande verur tikkara sannrønt. Altså, gledesfyllt nøye og enda leser frier atla til å fylle okra gjørst. Ja. Altså, jeg må si for meg, det så størst, det så kraftigt, det så kraftfullt, at ta og hette her slipper å være okra sannrønt. Vet du det? Til ønske som sæker okra. Til ønske som skaler okra. Og hente her kraften her, hette det som gjør mennesken ut. Hette det som løser mennesken fra de gamle, naturlige løvene som vi har nevnt, at synden faktisk som en naturkraft, altså en tyngdekraft, som alle tøyene haler mennesker nye, og vi som mennesker, vi får ikke selv litt dere fra. Det nevnte Paul Eisen og Jan, ja. Vi får ikke løst dere selv. Men henda kraften som faktisk ble utløst av krossen, ta og Jesus gav opp andan. Ta i han, etter at han viser noen løyve, viser noen blåe, hei gjort båt 4 synder, tjokk varjon, alls
heimsins. Det var det som hendte i krossen. At heimsins synd, altså til alle tøyer, lagt av Jesus Kristus, og ta i blåa var uttelt. Sjalt løyve var uttelt fra honom. Ta bøtte til fire alle heimsins synd. Så her i kveld, anker som lustar, synden ikke nekar som helst trobeleidje fire god i det. Så han har finnet båtene fire det. Det båtene som ånden av okken var før fire at gjalta. Det var det som Jesus bøtte fire av Golgata. Og så råper han av krossen det sørste. Fægir i hender tøyner gjev i andamålen. Og ta ui så oppresten her verre. Han er sammen vi lærer seg en fjørde det. Og han bidrar boi etter tøy som han skal gjeva dem. Men så tøtje det han til så kvitsene kommer. Ta sier Peter om Jesus at han hever uthelt andan som han hever finnet fra fægeren. Altså Jesus gjever av krossen fægeren andan og i henter. Fægeren gjever andan atter til å uthettla iver okko mennesker. Og hettet han løs kraften som førfyre at løse etter hvers menneske. Självan det är öle månader att man är onkel och att man är gammal. Men min rönt av häsen är helt från Batnaren. Jag minns att Andreas var en tone först för sig till som en annan har sagt och en annan hot. Häsen här han är öle känsloläser och i sin bådskapen. Och Andreas fänkade i tanken med han talade att han lyckas som helst inte nej till känslor. Och ta minns det Andreas var upp han kunde tala en tvärt så jag får affärer en möte men det var väl stort. Och han säger så bara till att han kunde fortälja och om till att Gud var inte känslolös. Då så älskar jag Gud hemon att han gav sån sin någon på henne för jag kvart han så tror han skall inte förtäpas men jag var ett lov. Och så lägger han att ta i Herren släpper att bruka sina känslor. Ta ta verkliga känslor. Ta det så filtar av gode, at han ikke kan stande mot det tog, som tog erst av Guds nej. Og det for ankat framar atter. Og hette vi vokse, oppsøkne årene, nå blitt gammal, og jeg minnes ankat i min løyve, nå tror jeg fors, så gjerne var fors. Ankat kan jeg minnast, vet og hette her, bæg som Daniel nå, Han förklarar det från Guds själva med, men så är det Guds vet uppleva det. Jag har ju ankant i mun och lov leva. Att så stilt och frialigt lov. Samma vi Herren som så gärna var fors. Och då plejer jag säga vid folk, när det inte Petra till det gamla, att ansett tycker aldrig om. Och öppna hjärta för honom. Tog ta och vi vet inte orska slita arbeid mer så gaimest och tog näka som ett ankat jag uppleva för. Tog ta över arbetssamor ta säger mänkan för ta var med vaikloj. Tog att är helt det var så gott att släppa arbeta och så att det svavnar arbetsmansens och i middels gott jag kom till så väl sauna i och i vakna vi tog jag skulle färd till arbets på en vägen. Men nu tid och det är inte möjligt för arbeta. Nu kommer det frieren så väl det går. Han gör det så nöktan vi av att han tog ärsta och Guds nåde. Och i saknar det öjliga näck med till tryggvande. Jag var nökt vi av att han tog av Guds nåde. Det är otroligt att han manglar i livet. Och särskilt att man blir gammal. Så blir det en gammal gränjetur med vår ätla kvinna. Och det har tog slett bruk för det. Och det har höstförst att det är slett inte bruk för det. Och så har hitt Atline. Vad skulle det bruka det till? Det brukar det bara till att kassera och vi. Och till det som önsken var uppleva som blev gammal. Och det är tojen tid
som vi nøyta sammen i herran om. Det det mest underfotla som vi tar i løyven om. At han sier det, kjeipt av lealige tøyene. Det han er rønter. Og kanskje ankan som det har det han er rønter. Og mitt og i hesson anskapen, og mitt og i hesson som alle gremja seg om, her livet vi det stilt og fri av det lov. Vi livet du bøn for det tøymon, som har valgt det. Og vi bia for det tøymon, fyrir av vi skulle livet og stilt og fri av det lov. Og det godt at det sier prøy. Og Paulus sier så, i Efesos brev 6, han nevner om å være sterskere i herren og kraftveltsansere fra vers 12. Så kommer han ut i jøkkenen, disse versene, her han omtaler akkurat herklæger som tryggvande. Så han så kommer ut, så sier han, biande og i andanon, øyne og hverja tog, og alt er biande, for i øtlån din og høylo. Og så legger han at vi for i øtlån menneskene altså, for mer vi, at mer skulle være given år, ta i lete opp munnen, for det er også matt at det Peter sier, det er for avårene jeg sier. Given år, ta i lete opp munnen, for at vi derved kan kunngjøre lønter med evangelium, så Paulus legger at for hver skuld det sendte på lunsjen, og så legger han at jeg skal tale om det som vi øye tale. Og hvert fær å kunne tale om det som vi øye tale. Du kan spørre til sjølvann i kveld. Hvis du øvnøkter vi til sjølvann, ångan chans. Men hvis du ser hvor du til Kristus så flyter alt dette inn og et lov som Daniel akkurat nå hever til oss om. Og det var det som apostlene 8 her, og apostlene 4, de kunne lese det selv. Hvis du ønsker av for Jesu mannen, og den får bjøve til dem til i Jesu navnet, men hva satt du tar? Ja, hva satt du tar? Vi kunne ikke lette være vi at tale om det vi da ser og hørt. Og tog og vi glede at loja for hans skuld som tar tant og elskar. Og vi sitter inne ved en rydtjedømme som ønsken kan gjøre oss og han er Jesus Kristus. Ja. Det sang vers som kom til med nå flere fra skystene. Ja. Det er velkjente sanger. Han er nummer 644, så jeg ser boken, nå ikke boken her. Og til sangren, «Og for viner av Jesus, han som sørger varer bær, store forratter er bære, alt til god og kvile her. Og han fri vil mengen sakna, og et tømt og ånøyt strøy, tog vid ei av fotlån hjärsta, søtja god og eina tog. Og det som jeg husker om i denne sambanden hette her søtja god av fotlån hjärsta. Hva det? Hette her vi bøn. Jeg har selv nekv og har lukket som strøysta sinte vi her, tog at man falt lukket som avstanderen herfra og til himmels her som Jesus sitter, så avfætlig lenger. Men som togene ikke, og man har lært dette mer og mer å kjenne, så har vi lært dette her, at bønnen gang fyrs og hjertan. Tog at avstanden i det, han ønsken. Jeg tog at han, vi hele andan, hever tidlig bygg og i okra hjertan. Så hever vi talsmannen tjåken, og han i okken. Og til å si at vi i hjertan kunne kjenne disse røttene som taler til okken, og i øtlån omstøven, og i øtlån føren, så han her tjåken. Og så tenkte jeg kom til med det her, ja, men ta i han og her, hvor kan han så ikke bare røpe okken opp? Og det gjør han sikkert eisen, ja. Men hvis det skulle ikke fyre seg på den måten, at han bare styrte okken her innefra, så var vi ikke mennesker. Så var vi roboter. Så satt han bare her og programmerer okken til å gjøre akkurat som han ville. Og så var det ikke mennesker. Men vi mennesker. Vi ødler tog som det innebærer. Og tog faktisk det som omrøver til okken som tryggvande. Det at Jesus Herre. At han Herremoden.
Ja, men det här säger vi ju att han är. Eisen är, vad ska jag? Jag har så ofta sett han skikva han til søye som herre, og tidsi avgjørende sjálfur. Og hesta ofta der kjeil røntna på sjur tøy. Men han kallar okkon til et liv under hansara nøye herradømme. Han er ikke strenger vi okkon, han legger ikke etter tunga åkje okkon, så vi knekker undan. Tverster måte. Hansara åk er gagnligt. Og til å si at ta og i djevnstøvun avgjøre at til hansara herradømme. Det er ikke herre. Han er herren. Ta kjenner jeg hvordan altså, frieren er her. Som han sier her, at han frividt mengan sakna, og et tømt og ånødt strøy, tog vi ei av fotlen hjärsta, søtja god og ena tog. Og jeg sier at jeg tar til jeg som er verdensmester i at søtja hjärsta, men det er jeg altså ikke. Men jeg vet bare til, for måtte vi kommande, at ta og jeg lette han slippe til gærge. Eisen er kanskje støv om hver jeg hadde hatt så opplagt. Hadde jeg rett og slett, hadde jeg så lest, ja. Eisen er tegn og støv noen, jeg lette han slippe av være at han som ræver. Det er det mest valgsignede som finnes. Ja, hva sier du på? Jo, tansankren. Bøn er et år og hjärsta brent. Et råp som krever svær. Et eia vatt med himmelen vent. Ta øyne god ned. Og hver kommer det fra? Vi leser Rombrevn 8 om akkon, hvordan vi det er, at vi vet ikke hva skulle be om som be å være. Anten sjalvor, også der tid. Og hva er anten sjalvor? Det er vit. Vi er i andan, vi er ikke langt i halten. Anten sjalvor bygger for akkon, vi soffene ikke kunne sies. Og han som rannsakar gjørstene, hva er det tas med okker i himmelen. Anten hva er det tas med okker i gjør. Som Jesus sier om, at det er til gagne færre bostor. Færre ikke, så kommer anten ikke. Men ta færen skal sende til han. Og at det er god til hele anten som er i oss. Det er han som hever disse bønene. Og så sier han her, han og han sæker gjørstene vøyt for bøn anten sier, tog etter vilja godt spyr han for oss. Og det kom til, han røkte videre under, begge her av hele andan, og her oppe av honom som sendte hele andan, av er og jokken og tjaken, at det er over, og som kjøtt skal være heim ved jokken. Om vi får bostre og likam, ja, så får han heim ved jokken. Bostre og likam, heim av kjæren. Og kommer Jesus, det kan være noe med vi sitter her, ja, så vil dere likam, gjennom det utgjørst, Jesus er lukt. Vi får et likam som lykkes, hans har likam. Og så er det rikt bort til skuttsjon, å møte herren i luftene, og så skulle vi alltid være sammen med herren. Og så sier han, trøste tak for annan ved Jesu året. Ta vidt sitt inne vi. Det er lengt og tomt her, som vi tog av virusmeta. Det nekk var så igjen, jeg gavs vi av virusmeta, jeg vet at han er vær. Du klarer det ikke. Men at tillikna mer, ta virusmetning og i Herren her av mer, så han ser meg alltid i Kristus, altså god færen. Det gjør så nekk, at ta her vid møyre nok. Og til det som er så underfullt. Det er det du ser, hvis vi nå flytter og kunne lytte til tog en gang og øyne kjøtt, fra Apostelen 4. Og vi vet at det er mye en samkommer å være i Jerusalem. Og det var sagt framan undan, han skulle fære først til Jerusalem, så til Samaria, og så ut i Atlanheimen. Og den tilgången her er øyelig ekvistlig. Da er en Saul og Tarsus kjem til trygg, så stender han her, og han ser til støyna Stefanus. Og han kjem samtidig at han var støyna vår. Da letter klæene til Stefanus, vi føtene av hesson manne, som helst til han har gått til vi har gjort det som han gjør det. Og leste og brøvene, så har stått og sier han, kærer seg om det,
Ta ikke vi vannløse, men tog han visste ikke bedre. Ta han som møtte Jesus her. Stefan, han hørte til Stefan og sier, «Fæger 24 tøymon, tar vet ikke hva det gjør». Og så sa han Jesus fyrir seg her i dårtene. Han sa klar at han kan møte seg. Og til hette heter okkara lov. Og så for hesen med vår, og forfyllt deg tryggvande, lykka til Samaria, forfyllt deg, og i Damaskus, og medan han av ved, så møter han Jesus. Hva sier Jesus? Han smattle gjerrar, han ble blindur, ljøse var så størst, og han sier bare, «Hvor du, Herre?» Det så dramatisk, men samtidig det så innelig, og her kommer øynene de lærteste som nekran til å være i skriften til trygg av Jesus. Og da han så tar seg rundt til dømes og i Filippe Braun og kapitel 3, så kaller han alt det som han levde jo i før som skatt. Møtet som var så menkan morverst, at kjenne Kristus Jesus Herre må, for hver skuld jeg har mistet alt. Alt var ferdig. Og nå er han øyne av tøymon, som var en nødgjørskapning av Kristus. Også det kom til. Og hva det underfullt at velja vi, en annen som ikke løt som hesa, men ser man vi tikkon, som åkt vi tikkon, som sitter i kvall. Det det som gjør det så rykt. Ja. Ja, jeg husker om Saul og Tarsus, og jeg skal bare lese, nå nevnte jeg han 4 Korintbrev og kapitel 8, og her finner vi næka om den nødja mannen og i Kristus, som i alt det man gruipakere gjørst, og tog at nå alt det gamla færre, og nå alt det har vært nødt, og nå alt fra gode, som i Kristus samt i okkom ved seg sjølvan, og gav okkom tjenest og satt her inne. Og til det som han lever her framme, og i ned 1. kapittel nå. Og han sier, det takk ikke god med innom fire tikkom, for det er godt som tikkene djiven av Kristi Jesus. At i hånden tid vår en røyk i øtlom, atlare talen, ötlom kunskap. Också där till att vi vår en röjk i ötlom. Ötlom tøy som kanske ofta äggstockon skulle ett inskakon till som vi tar finns. Inte för inskasar till som man finns. Och det var ösna ting som löste mig. Knappt jag sa det här. Vad ber du om det som du öger? Inte ber om det som man öger. Och här först var så tillsökterna om allt som du öger. Ösna vittnesbörd om Kristus ju vår stäfast och chatikon. Här var tid verkligen gautiget till att vittnesbörd om Kristus stäfast och chatikon. Det ösna personligt. Det har vært sagt om godt samkommet som holdt, men ofta fattast okkom at vi sier amen til det som skriften sier okkara av Guds nage. Og til stand ikke at alle er nekrare nage gav, medan til vant og åpenbering kaller okkara Jesus Krist. Han sier som òsten skal stafast at ikkom, loika til endan, avlastande, at det er Herre okkar Jesus Krist, og trofast god som tid var kattla vi til samfella vi sånn hans Jesus Kristus Herre okkar. Hva sier jeg det? Man vet ikke bare bodja okkom for verløykanon. Kan nytta til ikke bodja seg for verløykanon. Det han så underfotler. Og så skal jeg bare ta 8-3. Som Paulus sier òsni her i kapitel 8-2. Också där till hur så ryk och god det är. Att han täcker det negativa. Han säger det här. Att han lycka är god det, säger han. Vi kvarjon. Vi dorskaper prätkan. Paulus säger inte helt det att dorskaper för. Så långt som man helst ska kunna göra näka för god. Men nu skriver han självor att han lycka är god vid dorskaper prätkanar av frälsa till som tryckva. Hvor står det pennen och nu? Det har gått några lanten. Omkat är näka profeter kommer fram och vilja människa. Profeterna talar inte ett sin egna vilja. Och tar det kommer ut i bröven så sagt och Peter säger att det omkat är hänt. Och helt i chocken.
Vi tar allt som vi tar fra gode. Allt gör människa törvar sig, Jan Støyberg. Det måste få omanifrån. Det är allt gav, att folk kommer gav. Kommer omanifrån, säger Jakob. Hon kommer ner från färger ljusarna. Här är inte bröjten, eller skiftande skuttetja. Och kvöj. Och så kommer det till rannsakande vers 18 och Jaksbrev 8. Tøy etter vilja søgnon, fatte han okkon vid sannløys åre. Så vi skulle være kvært fromgraver skapne kanser. Og han sier med, ja, men det er Jesus i fromgraver. Jo, Jesus er fromgraver, det er Kristus. Men vi er det vi honom, tøy vi drøyt. At det er så røkt, det er så godt, som det var når vi er inne, ja. Ja, det er så... Det er så størst at vi har faktisk ongan chans vi her oppe i høtten noen av Roma da, eller fæta da. Og tog det at talsmannen er giv nok. Fyre at han, som Jesus sier om talsmannen, og han tar seg vidt her i Johannes 14, han skal teka av mer og kunngjøre tikkum. Og det som måneden i middelen, man kan si at torran, deian, bokstav, som eisen neivor, for så vidt da, og så loiv, livande loiv, innan og jok. Jeg har sikkert sagt det før, men jeg lukkar som suttje firmer, at for meg sjølvan, så som jeg opplevde det, føtter og oppvaksen i sundagsskole og av møte, og jeg dødde i alt. Det dødde alt. Men det tok øyla lenge tog, for oss hvis jeg var lokal unker, til at det kom flott her ur høtten og nir og hjersta. Og tid, året, og seg selv, det er akkurat som fre, som er livand. Men så lenge som det ligger av gømsle, så sørst du ikke at det er livand. Du opplever ikke at det er livand for at du ber her oppe. Men let det komme ned i hjertet. Og hjertens måltene, kan man si. Og det er rett i omstøvner. For det er ikke atle litt av gømsle. Jo, det kan være hent inntil det skal ut i måltene. For det er atle at vi har satt ut i måltene for det blir avvøkst. Og til det som dette her livet som Jesus har vunnet oss. Det er det som gjør månen. Fra at det er, man kan si, bære år, til at det er anti og liv, og vi årene. Det vi får heller ikke løst årgods fra andagods, eller andagods fra årene. De bare tingene henger sammen, og til sammen så virker det liv inni her. Og det er en øyelig måned av. Det er en øyelig måned av at kjenne og oppleve til at nå er det ikke bare her oppe. Nå er det et liv inni og her. En nærvære av gode sjølven. En endaleser frier, som leser omsett i Janne, og en nøyesfylt, eller en gledesfylt nøye, som fyller hjertet. Og det i munnen. Dette her er givet til alle mennesker. Og vi kjenner jo årene som alltid var lysende i jorden. Ta jeg enslig sier at jeg kunne gjøre det en større glede som skal være fire alt folk. Altså god undantag ånga. Fire at vi alle skulle ikke bare eie, men eiste kunne njøte og liva hese gledene ut som jeg kom ved Jesus. Hette har vi skrivet til tykkere, sier Johannes, for at glede tykkere skal være fullkommen. Daniel fortalte meg øyne for en av søven som jeg ånget til å ente tid. Og jeg var ikke man damer i ente her, men jeg hadde jo passet vel inn og her. At han sier at til første tøyen han kom sammen ved sine kone og et av sine jenter, så ber han alltid om at hun skulle komme til han ved inn i handtjekk. Men hon ber ångat om at Daniel skulle komme til han ved inn i handtjekk. Hva enda er vi? At de smelter av sammen. Og i alt.
Och det var lösningen. Och det är det som ofta manglar till oss som tjon. Att vi smälter samman. Det är lösningen. Lösningen är att smälta samman. Kvar höver till lika med söjnen till Kristus. Och kvar höver till kone till mären. Han hade sig vita hur allt skulle gänga för sig. Han skulle få henne så som han levde. Men Gud säger nej. Tidberg skulle smälta samman. Och då är vi bara här. Ja, och hon sitter här. Och jag ska säga att det kom till han. Att jag mänkan också om att det så igen. Han fortalte mig det. Vi har inte sagt det allmänt. Ja, det inte. Men jag har så hållt av sån här. Smälta tog inte samman med Tunikono som mävor, som hade satt Tunikono. Jag missar det inte. Att Kristus vill att vi inte smälta samman i han. Han hever just det. Han hever just det. Och jag tycker vi tog. Jag vet som tjon, eller särskilt jag vet män. Jag har alltid varit så rädd att ta närmare. Jag har omkatt Larsson jag så gärna blev fors. Alltså, så det kunde jag lag och så tar närmare i er. Och jag minns att jag var på att Ottmar, han klarar allt. Alltså. Pura automatiskt nästan. Och jag klarar ju inte. Jag satt och stäva i kurser här vid forskar stävbok. Först jag lärde först för 2 år att när vi var färdig i skolan. Då det danskt helt väl. Och jag stäva i HV, O, S, O. Och då jag säger där. Och där tror jag Ingrid Botchen spelar golven. Han säger kurser. Jag lägger han halvan out och han skulle inte vara bättre än det. Men kan inte ta det här. Men så kom det in mot loj. Som Jobb säger. Att öttast Herran vurst av mor. Jobb 8-8. Och skutset ytla till vit. Makrar du nu näka? Och till första och till sammansmältning som mellan te och Herren Jesus. Det är han som gör det. Det är inte du. Och ta blev ett till fullnar nökter. Att man får in att vara lakne. Jag tror inte om att vara lakne. Men det var inte det som är tydning. För han var det naturliga. Som var helt annat naturligt. Och man må kalla det naturligt. Jag vet det är inte naturligt. Det är då jag inte av natur. Men det är goddomligt. Alltså tror jag Jesus goddomlig och Jesus har med. Tog han säger till här i 17 Korinthierbrev 5. Jag tar vid bara bådskapen fram här. Att det är så inte fått att läsa, bara att du huxar om det här. Att om så utvarstes människor åkara gånger till grundar till 4 kapitel och i 17 Korinthierbrev. Så enter nudjas till invarstes människor åkara det fra det till trångt åkara att gänga till grundar. Stockot och latt. Men hon viskar okkom ta negativa här gänga till grundar viskar okkom i större och större iveflow vi fettling av dult. Vet att vi har det skönliga för eja men det är skönliga det är skönliga tojmelet. För det är rätt. Det är skönliga ävet. Här är lösningen. Och här lösningen till ötlom. Ta vera vid akkurat som Gud vill ha och kunna vera. Om vi nom, eller vi kallar det till Tarnom. Tarnom. Och om vi tarnom, det är lika mycket så gott. Man har en signat det till okra görstu kvalt. Det är underfullt att vera att han vet och gå snaj. Det kan inte vara bättre. Ja. Så tänkte jag var inte så länge vi skulle. Nej, det bestämmer dig. Ja, det är dig som bestämmer. Ja. Ett var det bara något att sitta så länge vi snackar. Ja, bara ja. Nu har jag tagit Jesus sånt att skulle börja vi. Hon är från omkring Alfjärs, men jag minns henne från Haltrus eller så. Ja, 2,5 och det var bara en endetöka. Sanchen var det tas under brötter och
Og hese sanken akkur størsta trykk var Jesus han I unger og I til ljøs og glæv og batna tog. En sinta øytre, salar løyv no skea gjer, kvila Jesu, eim og arm og løy. Og så nye leie. Akkur størst at loja Jesus, han unger og at kjenna ta han søta fri. Ta sinne fyrst av sint og vantrykk marske ta tungt og trekt av venta vi. Og hvor størst at tjena Jesus, han unger til hans ekrar skunta seg av sted. Hvordan løyt igjen til enn for Jesus gjer, vil han 100 ferer. Da sier det dette. 100 folk. 100 ferer løna til. Og hvor størst at vanta Jesus, han unger kjøtt han kjemur, teker så inn I høyn. Han skal gleda så inn I elskavå, og I grøt og her, og en kvita klatning djevat høyn. Og hvor størst at trykk var Jesus, han unger og at tale om hans styra navn, ta så batna tog, og batna spel fra okkom fer, kvile svalen ut I trykket han. Hatt det være nækas underfullt I møyne og løyve. Halt fra at det var avvite, og jeg kan ikke forklare fra at det. Herren tog meg og I rattare tog, og vente spekelig av hovan til sitt verk. Og jeg menkan undrast iver hans tål. Han har ikke god tålsens, og god friarens. Og det tål han haft, og ankat gjør han given. Om jeg har vært avtrykk for, så han tar verande trykk for. Det han kan ikke avnokta seg sjálvan. Hokset ikon, kær og her, hvordan jeg underfotter han Daniel, du skal få det så ståre. Ja, jeg har alltid haft en middelag av løt her sammen vi akkurat sisjon her I Søltafyrre. Det vært, ja, på en måte kan man si ørvis, men det lukker vel akkurat som det blir. Ja, ja. Og jeg vet ikke man kan si det på samme måte, men det nesten som om man ser det konfyrer seg, da man sitter ensom at vi en mikrofon, eller bare vi bare tvær ender. Og det året tid, det livande, og det kraft til at brøyta okkara liv. Vi tok så ofte om at det skal brøyta hine, men jeg brøyta okkom. Brøyta okkom saman. Det brøyter heimen. Det brøyter omkvar rundan om okkom. Og hver eneste ene av okkom. Og hva sier hver det Jeg just onka løt jo I at det onker her som føler seg så luttland at det ikke og så videre. Det så luttverdt. Hva skvært? Han som tror av Jesus Kristus hever en skatt og især. Størsta himmelsens skatt innan og især. Jesu egna liv. Ja. Det ikke vi større. Og vi bare tilvita om det. Ta to så ganger fram og gjør hans venn. Ja. Hva skal vi? Det mestest. Vi 8 år. Så strålar det som skatter innan urt her. Og det det som hesten heimer bruk for. Så ikke hoksa lydde om det sjølvan. Nei. Du hoksa vi lydde om oss sjølvan. Ja, men så gjør vi han lytla. Ja. Og gjør vi han lytla, ja, men så det faktisk til at vi gjør oss stor sjølva. Så vi standa oss ikke ut I kappingene. Og du sier, Johannes Døyper, nesten til vi tar rundt og køyre på at han skulle være avensjuker. Så ja, nå var det mer Jesus enn toa. Hva sier han? Jo, nei, han skal vekse. Jeg skal minka. Og det hendte faktisk, ta I vid suttje okkon, ta verle vire, som vid og eia vi Jesus. Ja. Ta det han som vekser, og vid minka. Ja. Så Paul, jeg får spørre til om du kan leie på noen bønn. Jo, det skjenta vi hessen her. Det en kapping og god gauteker. Jeg jo øyla kappengar hoar av natur, og jeg må bare halda meg vekk fra nekvån. Ikke gjøre lov mot telta, men kappest om å vise hver øren høyer. Det en underfull kapping, og nå hokser jeg min egen kone. Glöm mig min egen kone, så rikkar ånds. Jeg minnes det for jeg vet larvikar en dag. Da var det ferkan som silte. Og jeg får ikke så vel høymann fra.
Og medan jeg gikk några tettene, så kom det så størst til mig, Paul, fær heimater til tunna kom, og fær vel heimane fra. Jeg fær heim, så kjøpte langt atter, så ja. Jeg må komme atter til den gåa, vi må ikke skilja sånn som vi gjør det, stod Jan. Det ble jo en så var sikna løta. Kjalt om han aktivt har sagt, ja, men jeg fru alt tjater, sier hun, så du ikke gjør det vi andre folk. Men det ikke godt nok. Herren vil hava det, at være godt. Og da jeg så kom til Larvikar, og alt var så godt, vi skilte så vel. Og møte var livet, og nå kommer hun til min, hun selv som ur Schweiz. Gift vi Ingvar. Ja. Og hun sier, og i det du for en vel høymane fra. Hva var det du til fra? Hokte på ham. Du til hørt det seg. Hun visste jo ikke om det. Og alt har vi ungrast iver. Jeg gjør feiler alle tøyene. Jeg var ikke si det, det var ikke. Men jeg gjør feiler alle tøyene. Og tar det vel ekner til at gjøres ei mjukere av. Så herren så størst sin av. Han lette til å gjøre feilene her, og jeg ble ved å gjøre det. Men til underfolk til han troskap han viser. Og jeg en av kålen som meg så gøy og elskelig og trygg. Jeg kan bare se fra det. Gøy Jesus, takk for det at vi da sitter her. Og hokk det ned i anledene som tjåkne kvalt. Kunne se hvordan du taler. Og jeg noen et lov i anledene av tøym. Og ta imot tøkke som åpenberingen sier, at han høyre antan, herre, han som høyre hever, høyre til som anten sier. Og til det som vi alle har sittet under her i kvalt, ikke minst vi bare som sitter her. Høyre vi ikke antans rødt. Hvordan skulle så hinne høyre antans rødt? Og her ligger det at bokstavene deier, hvis anten ikke roi, som til selv sier Jesus, tar struttes vi at toknast her, vi halta bøyene, men han sier, til anten som gjør livante, årene jeg av til alle, det ante og lov, og har takk for det til. Var det ikke til, så har større sinta til ikke, så var større grunn til at det ikke sendte i åkken enn nøkron øren menneska, sier Paulus. Men nå Kristus risen opp fra en deg, som frumgraver tar det i salene og kvært og ikke godt. Prøysa vært ut navn for Jesus stund, og alt det som her har vært, og alt det her som kommer, så ikke høyre til, søttene, som opp til kjellekvalt. Vi takker til her, og i Jesu navn, amen. Amen. Ja, så får jeg takke for Hesafer, for Gjerstamal. Og jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferus og ver. Og jeg får minne av at Iktus har en YouTube-kanal, som det blir til å sutte alle hese partene her. Og etter det så vil jeg legge og ha til de som bare hører det i utvarspe, at vi støtt i Elem i Søltafyr. Takk for Hesafer.